We have a package. Endelig så kom noen deler jeg ventet en stund på nå. This right here. Se der. Handlet er kommet. Så det er jo skam det egentlig. Hvis vi ser her på sykkelen nå, så kan vi se hvordan det ser ut før handlet kom på, skulle jeg si. Her er handlet. S-sykkel. Så det blir spennende. Som dere ser, uansett på tide, den er jo kappet, eller knokket, skulle jeg si. Så er det jo de sånn kjedelige type gråfarge, så det blir digg å få byttet de. Så har jo disse her sikkert en litt bedre feeling i tillegg, men det ser good ut i hvert fall. Ja, så hva tenker folket? Blir det bra? Jeg synes det blir clean i hvert fall. Looking good, looking good. Og ja, jeg vet, de hvite folkene kommer til å bli enda mer skitten enn det de allerede er. Men sånn er livet. Gleder meg til å få supermotorfarger på. Men, det ser bra ut. Package boys. Oh my God. Jeg skulle ikke tro at dette skulle være så vanskelig, men bremsepedal 9 er på, som vi ser her. Den var sweet, men så kommer det til det her. Det som er problemet her, at den sitter den bom fast inne på de sporene der. Så skal vi se her. Der. Den sitter bomfast. Jeg har prøvd med skru igjen og få åpnet denne oppgangen. Trash. Og vi lagde noenlunde skiltepoeng, skal jeg si. Så vi må få montere skiltet og lykten. Custom skiltepoeng. Very nice, very nice. Ja, hva mer å si? Jeg har ikke fått av den her enda. Det er fortsatt et mysterium. Jeg fikk i hvert fall på nye bremsebøler. Så skiltepengen ble bra. Lykten er der også, hvis dere ikke ser den. Men den er der. Sånn, by the way, det skiltepengen fungerte aldri. Etter første fartsom så bare røk skiltet ned i crossdekkene mine og bare... Ja, det gikk ikke bra. Så
sånn kjenner du da veldig myk damping og veldig høye hjul. Jeg skal åpne den. Greit, da skal jeg filme deg. Hæ? Skal jeg filme deg? Ja. Som dere sikkert ser, så filmer jeg med telefonen. Fordi jeg har ikke kamera lenger. Så trim, do the honors. Ja. Inni her, inni denne bakken her, så er det et nytt kamera. Så let's go, vi begynner å åpne. Fordi at... Gøy pakning. Gøy noe gøy. Som sagt, jeg skal jo få litt pulverlakering og litt sånn. Og da må jo statodeksle og... Dette her, den kløtsdekselet. Ja. Ja, og kløtsdekselet da. Jeg bytter jo selvfølgelig O-ring og pakninger når jeg tar de av. For de skal pulverlakeres av Benjamin Trellevik. Ready, boys. First, kan du gi deg? Takk her, er du klar? Ja. Så har vi en til bruksanvisning. Ja. Den trenger vi ikke. Drikker den, liksom. Dette er da en månedslinse fra Brilleland. Sponsored, not sponsored. Så er vi av her. Se her. The man. The myth. The legend. Å fy sue, den var mye større enn den gamle kameraet mitt. Større liksom? Den var større. Den var beefy og nice. Å fy. Hæ? Selfie screen. Ja, da er batteriet, boys and girls, of course. Åpner vi opp her, under her. Åpner en liten sånn luke. Så må jeg finne ut... Det er riktig verre enn jeg med. Sitter på den luken igjen. Så, first startup. No memory card. Ok, folkens. Dette her er et gammelt klipp med et gamle kamera. Bare, det her kan du da se er på en måte... Der er når jeg har holdt kameraet i hånden og bare satt på en effekt, så du kan tenke deg hvordan det blir når jeg på en måte lærer meg å bruke denne stabilisatoren. Det kommer til å bli utrolig nice. Men tusen takk for at dere så på, folkens. Beklager hvis dette var en litt kort video og kanskje så interessant. Jeg prøvde mitt beste for å få litt inn. Jeg har ikke fått kjørt så mye det siste, for det har vært drittvær her i Bergen, eller Sotra. Så ja, men jeg satte på å få filmet litt nå fremover, så vi snakkes nå i neste video, boys and girls. Hejdå.